Vi skal gjennom en stor omstilling de neste årene for å nå klimamålene i 2030 og 2050. Og noe av det viktigste for å lykkes med å gå fra fossilt til fornybart i alle sektorer, det er tilgang på kraft og kapital. Havvindsatsingen alene kan komme opp til å kreve opp mot 1000 milliarder kroner i investeringer. Og nå melder da internasjonale kapitalmarkeder at det er betydelig økt politisk risiko med å investere i Norge. Og en tysk forvalter sa til Montel i forrige uke at han heller vil investere i den Dominikanske republikk enn i Norge. Og det er jo veldig bra for den Dominikanske republikk, det kan vi være enige i, men ikke så bra for Norge. Og mitt spørsmål er statsråden bekymret for at økt politisk risiko vil gjøre det vanskeligere å finansiere det grønne skiftet og nå klimamålene? Statsråd? Statsråden er nok bekymret for mange ting, blant annet klimakrisen og hastigheten på omstillingen, men jeg er ikke bekymret for dette. Nå er det altså et enormt trykk i Europa, særlig oppe i Nordsjøbassenget, for å produsere mer energi. Og jeg kan vanskelig se hvordan vindkraft i den Dominikanske republikk kan bidra til energiomstillingen i Europa, som EU legger svært stor vekt på å stimulere. Vi har noen av verdens beste vindressurser i Nordsjøen. Jeg tror det blir stor interesse for å investere der, nettopp fordi vi er nær de markedene som skal forsynes, både vårt eget og de nordeuropeiske markedene som nå skriker etter en raskere omstilling, både av sikkerhetspolitiske grunner, uavhengighet av russiske fossile leveranser, men også av klimaformål. Så jeg tror at med det løftet som EUs grønne giv og Repower Europe driver med, så er det sterke grunner til fortsatt å investere i havvind, men også til kraftutvikling i Norge. For å nå det grønne skiftet så er det en kamp om ressurser, kamp om innsatsfaktorer, men også kamp om kapital, konkurranse om den, og forutsigbare rammevilkår vil være svært viktig for å vinne frem i den kampen. Nå har regjeringen akkurat foreslått en grunnrenteskatt på vindkraft på land, som trer i kraft 1. januar 2023, uten at den er sendt på høring enda, og den skal først vedtas i Stortinget før sommeren. Dette er bakgrunnen for uttalelsen fra den tyske forvalteren. Dette er bakgrunnen for at nå kapitalmarkeder over hele Europa ser til Norge, og det de ser, det er høy risiko, ikke villighet til å investere. Så tror virkelig statsråden at vi skal vinne frem i kampen om kapitalen for å bygge ut havvind i Norge, når svenskene, finnene, danskene og mange andre land i Europa står klare med forutsigbare, gode rammevilkår å tilby, mens det vi kan tilby, det er økt politisk risiko, usikkerhet om rammevilkårene og en regjering som vingler fra den ene skatten til den andre? Jeg vil si det samme spørsmålet har jo Høyre stilt i hele dag, både til statsminister og finansminister og en rekke andre, og jeg vil si som de har sagt, Norge er ikke karakterisert som et land som har høy politisk risiko. Det mener jeg, hvis noen sier det, så mener jeg det er feil. Vi har et veldig tydelig innretning på hvor vi vil i disse markedene, men det at man altså har for eksempel et høyprisbidrag, det at man sørger for at det ligger noen skatteinntekter igjen i de kommunene som stiller areal til disposisjon for vindkraft, det mener jeg er en del av den store samfunnskontrakten, også rundt kraftutbygging. Vi har også beskattet vannkraft historisk. Vi har beskattet olje og gass i veldig høy grad, en av de høyeste skatteandelene noe sted. Det har likevel vært interessant å produsere, rett og slett fordi det er et veldig stort behov for mer fornybar kraft, mer kraft i det hele tatt, og særlig mer fornybar kraft som tillegger stadig større verdi i markedene vi eksporterer til.